Jeg vil ønske hjertelig, varmt velkommen i vår Herre Jesu Kristi navn. Og dere lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen, som taler til dere, eller underviser, over emnet «Den som fornekter sønnen, har heller ikke faderen». Vi blir mange ganger konfrontert med akkurat dette skriftstedet her, fordi at vi tror ikke på en fysisk treenighet, eller en fysisk guddom, oppdelt i 3 personer. Men vi tror på en helt og full guddom, hvor hele guddommens fylde i 3 funksjoner, eller 3 roller, er åpenbart i 1, ikke flere. Og vi skal da ta for oss hva Bibelen her forteller oss om dette velsignede emnet. Og vi leser da sammen i vår Herre Jesu Kristi navn, så vil vi lese fra 1. Johannes brev, og vi vil lese fra kapittel 2, vers 22 og vers 23. I vers 22 så står det: «Hvem er løgneren, om ikke den som nekter at Jesus er Kristus? Han er antikrist, han som fornekter Faderen og Sønnen.» Det er noe vi absolutt er totalt enige i, og kan på ingen måte unndra oss ifra det ordet. For ingen av oss som tror på en Gud, eller alle guddommens funksjoner åpenbart i en, det er ingen av oss som fornekter hverken Jesus, at Jesus er Kristus, og heller ikke Faderen og Sønnen. Vi tror på hele dette budskapet. For det sanne faktumet, det er det, at hvis man fornekter Faderen, nå må vi ha det klart for oss, at Gud er en. Og i den ene er det 3 funksjoner. Og disse 3 funksjonene, åpenbart i den ene, det er Faderen, Sønnen og Den hellige ånd i funksjoner. Og hvis vi da fornekter Faderen, så fornekter vi hele guddommen. I og med at Faderen er en av de 3 funksjonene i en person, så fornekter vi den ene, så fornekter vi alle disse funksjonene, og dermed så fornekter vi at Gud er en, at Gud er til, og at Jesus er Gud. Så det er ikke mulig å fornekte en av disse funksjonene, og så sitte igjen med en full og hel Gud i den bibelske betydningen som han har åpenbart seg. Det er helt sikkert. Og det samme er når det gjelder Sønnen. Kan heller ikke fornekte Sønnen. Fornekter vi Sønnen, så fornekter vi hele guddommen. For i og med at det er 3 funksjoner i hele guddommen, så går det ikke an å fornekte en uten å fornekte alle, for de er alle åpenbart i den ene. Det er sånn det fungerer. Og disse som gjør det, det er antikristens disipler og forløpere. For de ønsker ikke å fremholde at Jesus er Gud, og at i denne veldige Gud, i denne veldige guddommen i en person, der ligger alle disse 3 funksjonene: Faderen, Sønnen
og den hellige ånd. Så tar vi bort ånden, så tar vi bort alt sammen. Tar vi bort Faderen, tar vi bort alt sammen. Tar vi bort Sønnen, tar vi bort alt sammen. Det er sånn det fungerer. Og det er det som ligger i disse ordene, profetiske ordene ifra Johannes i hans første brev, kapittel 2. Og så kan vi lese videre vers 23. Det er et interessant vers. For det står at hver den som fornekter Sønnen, har heller ikke Faderen. Og det er jo akkurat slik det er, at å fornekte Sønnen, det tilsvarer at vi også fornekter Faderen. Og kan absolutt ikke stå i kontakt med Faderen dersom vi fornekter Sønnen, fordi at Sønnen er Faderen, og Faderen er Sønnen. Det er slik det fungerer. Og de som kommer med noe annet enn deg, de har aldri fulgt med i den evangeliske, profetiske timen, hverken i sitt privatliv, eller på møter, eller i andre sammenheng. De har absolutt ikke fulgt med. Og av den grunn at de aldri har fulgt med, så er de helt uvitende om Bibelens sannhet, om at Gud er en, bestående av en fullkommen guddom, Faderen, Sønnen og den hellige ånd. Det er interessant dette her. Og hver den som fornekter Sønnen, har heller ikke Faderen. Og så står det at den som bekjenner Sønnen, har også Faderen. Og hvis det er noe som vi gjør i vår sammenheng når det gjelder guddommen og treenigheten, så er det jo nettopp dette vi har en sterk forkynnelse av. At vi på alle områder fra A til Å i vår forkynnelse, så bekjenner vi Sønnen, fordi at vi vet at det er ikke mulig å ikke bekjenne Sønnen, og samtidig ha Faderen. For Faderen og Sønnen og den hellige ånd, det er én. Det er det som er så fantastisk med dette. Det er et veldig budskap. Og likeså er det den som fornekter eller forkaster den hellige ånd, har også forkastet Faderen og Sønnen. For den hellige ånds navn er Jesus, Faderens navn er Jesus, og Sønnens navn er Jesus. For disse tre er en i en person. Og derfor så er den en, og ikke flere. Og så er det et poeng til med dette her. Og det er det, at hvis det er som treenighetsforkynnerne lærer, og gjerne vasker massene med i dag, og har gjort det nede opp gjennom tiden. Og hvis det hadde vært en sannhet, at det er tre atskilte, eller tre forskjellige personer i guddommen, så ville det absolutt ikke være umulig å ta bort Sønnen, og da sitte igjen med Faderen og den hellige ånd. Det ville være fullt mulig. Og vi kunne ta bort Faderen og sitte igjen med Sønnen og den hellige ånd. Hvis det er tre personer i guddommen, som det påstås. Og vi kan ta bort den hellige ånd og sitte igjen med Faderen og Sønnen, hvis det er tre forskjellige personer i guddommen. Men det er jo det det ikke er. Det er tre funksjoner. Eller om du vil si tre roller, tre funksjoner, som utspiller en enhetsrolle i den ene og sanne Gud, som er åpenbart i Kristus. Åpenbart i kjøtt. Åpenbart på en slik måte at vi får se hele guddommen i funksjon gjennom de tre funksjonene som ligger i ham, Faderen, Sønnen og den hellige ånd, i den ene, den kraftfulle og den mektige.
La oss si at vi setter opp 3 personer her. Og så kaller vi de Hans og Nils og Jens. Hans og Nils og Jens. Så tar vi vekk Hans, så sitter vi igjen med Nils og Jens. Så tar vi vekk Jens, så sitter vi igjen med Hans og Nils. Så tar vi vekk Nils, og så sitter vi igjen med Hans og Jens, og så videre og så videre. Forstår du? Det er jo sånn det fungerer. At er det 3, så kan du ta bort 1, og sitte igjen med 2. Er det 3, så kan du ta bort 2, og fremdeles sitte igjen med 1. Og så videre. Men på grunn av at disse 3 er lagt inn i Jesus legemlig, hele guddommens fylde, så er det ikke mulig å fornekte Sønnen og sitte igjen med Faderen og Den hellige ånd. Og på grunn av at disse 3 er lagt inn i Sønnen, denne guddommen er lagt inn i Sønnen legemlig, så er det ikke mulig å ta bort Faderen og sitte igjen med Sønnen og Den hellige ånd. Og det er heller ikke mulig å ta bort Den hellige ånd og sitte igjen med Faderen og Sønnen. For disse 3 funksjonene er én, åpenbart i den ene Jesus Kristus. Og derfor så er det ingen problem for de som kanskje har vært i tvil om hvordan de skal matche disse skriftstedene når de blir konfrontert med dem. Skal du alltid ha det for øye og i dine tanker at Gud er en, åpenbart i Kristus Jesus, og i denne Kristus Jesus, Bibelens Kristus Jesus, der ligger det 3 funksjoner. Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Noen bibler står der disse 3 er ett. I den engelske King James så står det at disse 3 er én. Det er jo det som er. Så hvis det er slik som treenighetslærerne forkynner, så kan vi godt ta vekk den ene og sitte igjen med de 2 andre. Og vi kan godt ta vekk 2 og sitte igjen med 1. Men på grunn av at de er alle åpenbart i den ene personen, Kristus Jesus som er Gud, så er det ikke mulig å ta vekk hverken Faderen eller Sønnen. Og så sitte igjen med Den hellige ånd. Og det er heller ikke mulig å ta bort Faderen og sitte igjen med Den hellige ånd og Sønnen. Og det er heller ikke mulig å ta bort Sønnen og sitte igjen med Faderen og Den hellige ånd. Det er derfor det står her, så klart og tydelig som det vi leste, at hver den som fornekter Sønnen, har heller ikke Faderen. Og den som bekjenner Sønnen, har også Faderen. Det er for at disse er uatskillelige funksjoner, åpenbart i den ene guddommenspersonen som er Jesus Kristus, og som er Gud åpenbart i kjøtt. Så enkelt er det. Og så vers 22. Hvem er løgneren om ikke den som nekter at Jesus er Kristus? Den som nekter at Jesus er Kristus, Messias, den salvede, den åpenbarte, Gud i kjøtt. Den som fornekter denne, sier Bibelen, han er antikrist. Han som fornekter Faderen og Sønnen. Det er bare antikrist som kan fornekte Faderen og Sønnen.
Og dermed så skal vi være klar over en meget viktig ting. Hvem det er som står bak den katolsk trolldomsfulle, falske treenighetsfortolkningen og forvrengningen av Bibelen. Det er ingen andre enn djevelen gjennom antikristens funksjonerende ånd som står bak dette. Eller vi kan si det er antikristens ånd levert ifra djevelen som har produsert denne forvrengte, trolldomsfulle, okkulte treenighetslæren. Det er jo det. Og derfor så tviholder de på det. Alle trosretninger i dag og kirkesamfunn holder klippefast på den falske, katolsk, trolldomsfulle forvrengningen av Guds ord om at det er 3 personer i guddommen. Det faller på sin egen urimelighet, for hvis det var, som jeg sa tidligere, så kunne du ta vekk 1 og sitte igjen med 2, og du kan ta vekk 2 og sitte igjen med 1. Men fordi at det er 3 åpenbart i 1, og disse 3 er 3 funksjoner, Fader, Sønn og Hellig Ånd, så kan du ikke fjerne Sønnen og sitte igjen med Faderen og Ånden, og du kan heller ikke fjerne Ånden og sitte igjen med Faderen og Sønnen, og du kan heller ikke fjerne Faderen og sitte igjen med Sønnen og den Hellige Ånd. For det er 3 funksjoner som er åpenbart i den ene sanne Gud, som er Jesus Kristus. La det være klinkende klart, uten i det hele tatt å diskutere det. Det er så viktig at vi får se inn i guddommens kraftfulle og mektige fylde, og har en forståelse av hvem Gud er, eller hvem han ikke er. All forkynnelse som påstår og slår fast at det er 3 personer, det er løgnens og antikristens ånd, alt sammen. Det er det Peter, han advarer nemlig imot dette her. Ikke Peter, men Johannes. Og det er jo det som er så viktig, at vi ser hva Skriften sier. At så har vi det klart for oss. I og med det er 3 funksjoner i 1, kan vi ikke ta bort, eller for å si det på en annen måte, tar vi bort 1, er det ensbetydende med å forkaste hele guddommen, hele Gud. Tar vi bort 2, så er det ensbetydende med at de har forkastet Jesus som Gud. Det er det som er sannheten. Og jeg håper virkelig at dere har fått tak i dette dyrebare budskapet, og kan ta det til etterretning for deres indre åndelige menneske. Det oppbygger, det gir kraft, og det gir seier, og det gir fred og glede og velsignelse i den hellige ånd. Må Herren rikelig velsigne dere, og gi dere noe å tenke på etter å ha lyttet til dette dypgående, underbare budskapet som Bibelen omtaler. Jeg takker for denne gang, og sier vel møtt i vår Herre Jesu Kristi navn til et nytt program ved en senere anledning. Gud velsigne dere alle sammen. Amen. Amen.